et av arbeiderbevegelsens stolteste slag. Dette fant sted på Menstadsletta mellom Skien og Porsgrunn sommeren 1931. Under den landsomfattende lockouten dette året brukte Hydro kontraktsarbeidere for å holde hjulene i gang. Hydroarbeiderne så på disse som streikebrytere og forsøkte å få dem fjernet. Statspolitiet ble tilkalt for å beskytte kontraktsarbeiderne. Den spente situasjonen førte til at demonstranter tørnet sammen med politiet. Det endte med at arbeiderne jaget både politiet og streikebryterne på flukt. Jeg var den som var kanskje ivrigst med å kaste stein på de politifolkene som tok fram vannslangen. Altså, vi forsøkte ikke å treffe sånn, men vi bare kastet stein og brukte køller liksom for å jage de vekk. Det var en som har spurt meg, var ikke, du kunne jo skade disse politifolka, så har jeg sagt det at nei, det brydde jeg meg ikke om, de hadde jo stålhjelm. Politiet var redde de, for oss. For du skjønner, vi hadde et pågangsmot, så vet du, vi var jo unge og spreke politiet på den tiden, som det er nå. Dvaske og dovne, det er jo ikke arbeidsfolk, vet du, politi. De har jo ikke pågangsmot som en arbeidsmann. Og det hadde de heller ikke den gangen, langt ifra, for den gangen så var de jo overklasse i forhold til oss. Vi marsjerte tilbake da, veldig stolte, fordi at vi hadde jaget hele krapylet på flukt. Altså, de gjemte seg inne og opp på kontoren, og at Torike kommer frem igjen og sånn. Så vi skjønte at seieren var vår. Og den sang vi da vi gikk tilbake til Skien. Menstadslaget etter min mening var verdt å huske. Og vi satt oss så i respekt at streikebryteriet, det torde de ikke komme opp med igjen. Så det hadde vi i hvert fall vunnet altså. De som deltok i slaget på Menstad, det var jo alle avskygninger av fagorganiserte. Jeg kjenner jo både kommunister og arbeiderpartifolk som slåss på nevene løs i Menstadslaget. Der var det ingen forskjell. Vi hadde ikke noen partifarve å gjøre. Den konflikten, det var en felles konflikt hvor hele landsorganisasjons medlemsmasse var involvert. Arbeiderbevegelsen liker å framstille Menstadslaget som en felles kamp mot borgerskapet og kapitalistene. Et av arbeiderbevegelsens stolteste slag.